Ja, men da var jeg syk igjen. Fantastisk. Jeg har bare litt dopapir. Åh, shit da. Nei, ah! Vi klipper. Sånn. Jeg kaster den etterpå. Hei, folkens. Bastian her. I dag så er jeg forkjølet. Og det er ikke gøy. Jeg er helt snufsen. Jeg har i tillegg litt hodepine, og jeg orker ikke å gjøre noe. Så nå skal jeg telle ned de topp 5 verste tingene med å være syk. Altså, det er ikke akkurat noe bra med det, så jeg tar hvertfall det verste. Så, let's begin. Å, vent da, jeg må tørke meg først. Vi starter. Nummer 1. Du kan ikke være med noen av vennene dine. Det er det verste jeg vet. Ok, kanskje ikke det verste, fordi det er på nummer 5 på denne lista. Men det er fortsatt kjempekjedelig å ikke kunne gå ut og henge med venner, eller være inne og henge med dem. Så det er veldig kjedelig. Dette er et problem som irriterer meg veldig. Og det er bare sånn at jeg får en dårlig dag, og bare ligger i senga, og ikke gjør noe. Eller jeg gjør noe, jeg sitter på iPaden, og ser på anime. Men fortsatt, det er ikke noe annet jeg kan gjøre, liksom. Jeg bare sitter her og gjør ting som jeg vanligvis ikke gjør. Det er ikke gøy, men det er det eneste jeg kan gjøre. Nesten. Nummer 2. Mat smaker ikke like godt. Jeg vet ikke om dette bare skjer med meg, men jeg føler at mat mister litt smaken når du er forkjølet, eller bare syk uansett. Og det irriterer meg, for da smaker det ikke like godt, og da blir ikke jeg veldig glad når jeg spiser mat. Så klart er ikke dette så ille, det er derfor det ikke er på førsteplass, men jeg liker det virkelig ikke. Det skjer spesielt når jeg spiser ris og bearnaisesaus, eller kjøttboller, kjøttkaker, og egentlig bare annen mat som du vanligvis spiser til middag. Det smaker ikke like godt, det mister liksom litt smak. Jeg håper noen av dere har kjent dette også. Det er kanskje bare noe med meg, jeg vet ikke. Men derfor er det min liste og min mening. Så det kommer på min nummer 2. Nummer 1. Det er veldig vanskelig å få sove. Dette vet jeg ikke om noen av dere sliter med, men jeg sliter så sinnssykt med å sove når jeg er syk. Jeg har litt soveproblemer egentlig. Jeg må ha det veldig kaldt for å kunne sove. Men nå blir jeg jo enda sykere når jeg er kald når jeg er syk. Så nå kan ikke jeg ha det oppe, og da sliter jeg veldig med å sove. Jeg vet at du liksom skal slappe av når du sover. Men det er ikke den beste måten å slappe av på, føler jeg, når du er syk. Det er lettere å slappe av når jeg sitter og ser på TV, enn når jeg prøver å sove. Jeg vet ikke helt hvorfor, men derfor er det min nummer 1. Det var min topp 5 verste ting med å være syk. Så, ja, jeg vet ikke. Jeg skal ta litt papir nå. Jeg trykket det på meg selv. Men uansett, tusen takk for at du så på denne videoen. Legg inn en like, abonner, så ses vi i neste video. Ha det bra! Ok, det var klær jeg tror. Ha det bra.